Ja, nei, han er jo, han introduserer jo på en måte en ny sånn mannsskikkelse da. En sårbar mann liksom, en sånn myk mann, vil vi kalle det nå kanskje da. Som et slags offer også da, i mange sammenhenger. Men jeg synes ikke det er en sånn ensidighet i hans kvinneframstillinger. Det er jo en sånn ny frigjort kvinne som han egentlig også er opptatt av. Den nye frigjorte kvinnens på en måte inntog i det nye århundret da. Så det er en tretydighet i det som jeg synes er rikere enn bare en sånn ensidig framstilling av kvinnen som en sånn femme fatale da.